Ja, hei, det Arild Bærhus her, og jeg har som sagt, det har gått litt tungt i 2015, men 2016 så håper jeg det kan bli bedre. Jeg har som sagt litt fine hester å holde på med nå, blant annet en som heter Vildin, som er en veldig flott type hest som jeg har fått inn fra Romtvedt. Og det er Sørlands Eier som jeg har der, så det er litt artig å få lov å få den på salen. Så den har jeg håpet på at det kan bli en veldig fin reklamehest for Stalberg også. Så har jeg jo en her da, og den er 4 år nå. Sjambør Victor heter han. Og ja, sagt, det er en hest som er god, blir en fin 4-åring, og han har utviklet seg ganske mye nå her i vinter. Så det er liksom, jeg har den, og så har jeg noen unge hester her, og ja. Så jeg har litt lurt på gang, så vi skal nok ordne jackpotten igjen som vi har gjort før med gang på. Hei, jeg heter Jenny Tyggesund, og jeg har stall på Sjøen Travpark. Her har jeg 15 travere som jeg trener på og prøver å gjøre det best mulig. Her er det bestemordronninga og en trivelig dame som starter mye på lørdagene. Og det er selvfølgelig det vi jobber for. For hele året, det er å få tak i hester som kan gå på lørdagen. Så, ja, målet for neste år må jo være å gjøre det bedre enn i år. Jeg har egentlig hatt et ganske kleint år i fjor. Jeg har hatt mye problemer. Mange av de beste hestene ble litt skadet og hatt litt virus og sånne ting. Så jeg håper det er på rett vei nå hele gjengen. Så da kan vi få det moro neste år. Hei, mitt navn er Øystein Kjomsland, driver som travtrener på Sørlandets Travpark. Har vært her siden 1999. I fjor 2015 ble vårt nest beste år noensinne med over 7 millioner innkjørt og tett på 130 seire. Målsetningen for 2016 er jo selvfølgelig å vinne flest mulig løp og kjøre inn mest mulig penger til våre kunder samtidig som vi skal gi dem gode opplevelser. Et av de aller største målene er å prøve å ta vår fjerde strake NM-seier med Tekno din på hjemmebane og til sommeren. Så vel møtt i et nytt godt travår.